Velkommen til Strikkeflokken podcast, episode 23. Velkommen, Anne-Mette. Tusen takk, Ellen, og velkommen hele den fantastiske strikkeflokken. Nå har det blitt juli. Ja. Vi har gjort en del siden sist. Ja. Det har vi. Vi har vært på Bergens tur til Strikkekraft. Ja, og vi har en hel beretning om det. Ja, så det kan dere høre mer om i lydepisoden vår. Enten på Spotify, eller der hvor du hører din podcast på audio. Eller så ligger den også her på YouTube. Og det skal vi bare avklare litt grann. Akkurat det, for det har vi fått noen spørsmål om hvorfor vi gjør det sånn. Og det er jo fordi at vi opprinnelig er en audiopodcast, altså på lyd. Og så har vi jo nå blitt en slags hybrid da, hvor vi gjør begge deler. Men fordi at det er ganske mange av seerne våre som ikke hører på lydpodcast, så velger vi også å filme mens vi spiller inn lydpodcasten og legger den ut her på YouTube. Så det er lydepisodene, og de som vi kaller lydepisoder her på YouTube, de har samme innhold. Det er bare at da kan du se. Ja, og der viser vi jo ikke ferdig strikk eller pågående strikk. Der er det andre. Unntaksvis gjør vi det da, men ja, det er ikke hovedregelen. Ikke hovedemne der. Nei. Så der kan dere høre mer om turen til Bergen. Mm-hmm. Der har vi snakket ganske mye om det, siste episode. Det var en flott tur. Ja, det var en helt fantastisk tur, og tusen takk til alle vi møtte, til Anne bak drikkfasaden som åpnet hjemmet sitt, til alle nydelige menneskene som var der, til alle nydelige menneskene vi traff. Dere er flotte. Ja. Og det vet vi nå, for vi har truffet dem. Ja. Dere sa vi skulle si hei, så nå gjør vi det. Det var veldig koselig. Så det var helt topp. Men vi kan ikke mimre bare når vi har gjort det en hel episode. Da bruker vi en hel episode til. Nei, det går. Vi kunne gjerne gjort det, men for de som har fått med seg den lille episoden. Veldig kjedelig. Kjempekjedelig. Men har du gjort noe mer siden sist da? Ja, jeg jobber da, og så strikker jeg. Og jeg strikker, og jeg strikker, og jeg strikker. Ja. Ja, jeg har vært sånn, etter den Bergensturen, så har jeg vært sånn superinspirert, og vi legger opp til nye ting hele tiden. Og så er det akkurat som når jeg har liksom fått av et prosjekt av pinnen, og så er det bare sånn, må legge opp et nytt, jeg har ikke fem prosjekter oppe. Og så, jeg var monogam striker. Så det går i jobb og strikk da. Jeg jobber noen uker til før vi har ferie. Eller, det er feil. De andre har ferie først, og så får jeg ferie ute der. Jeg jobber til siste uka i juli. Og du da? Jeg har gått i ferie, faktisk. Hadde siste arbeidsdag på onsdag. Men jeg strikker ikke, og jeg sover ikke, jeg skror. Du skror? Du skror, kjøkken, ennå. Nærmer seg, benkeplata har dukket opp. Benkeplata kom! Den kom til slutt. Så ja da. Nei, så jeg har jo strikket litt, men det er ikke nærheten av så mye som deg. Nei, og det er jo på grunn av at jeg skror. Jeg skror. Og tenker på, men det blir fantastisk fint. Ja da. Og det har kommet kjempelangt siden jeg var her sist. Faktisk. Ja da, nå er alle underskapsskrogene oppe. Ja, og det er klart for å få på plass benkeplate. Ja, så vi mangler en del skuffer som kommer på neste leveranse. Så det er, men da tar vi en uke ferie først, og så skror vi videre når vi kommer hjem. Skror videre. Skal du noe når du skal på ferie? Ja, vi skal først til Sverige, og så til Danmark. Vi kjører nedover. Stopper vi i Göteborg og tar et par dager der, og så skal vi til København. Du vet at det er strikkbutikk som heter Sommerfuglen, som ligger i København? Nei, for det tenkte jeg skulle spørre om. Er det noen som har noen tips til strikkbutikker i København? Jeg er veldig glad i København. Det er lenge siden jeg har vært der, men jeg har vært på en veldig fin strikkbutikk som jeg hvertfall var der av, som er Sommerfuglen. Ja. Ja, for det er 20 år siden jeg var der sist, tror jeg. Da må du komme deg dit. Det er kjempefint der. Jeg var der mars 2020. Jeg vet ikke om dere husker om det var noe annet som skjedde i mars 2020. Var det noe du fikk med deg på veien hjem derfra, var ikke det? Det var ikke det. Det var fra kantina til, kantina til jobben. Det var i samme moment. Ja, det var i akkurat samme moment. Og da var jeg der sist. Etter det har jeg ikke vært der, men jeg liker København veldig godt. Jeg liker det mest egentlig da. Men sånn er jo det. Men nei, jeg synes tida flyr litt for mye for meg. Jeg skal lage bringebær-ostekake, som er den kaka jeg tar med til folk. Og pleier å måtte kjøpe bringebær når det er 5. juli. For det er det i dag. Nå kan jeg gå ut og plukke i havet. Og det er modnet alt. Modnet.
Så nå har jeg nok til å lage kake. Ja. Altså det synes jeg var rart da. Det er liksom 2-3 uker for tidlig. Mm. Det pleier å være slutten av juli. Det er ikke slutten av juli nå. Nei, men det var varmt veldig tidlig, vet du. Og så har det vært en sånn perfekt sommer med blanding av sol og regn. Mm. Så jeg tror nok sånn vekstmessig så er det optimale forhold i år. Både for frukt og bær og alt. Agurkene mine er ikke helt ærlig. De synes det har vært litt for mye sol. Og det har vært for mye. Ja, det har vært litt for mye. Ja. Jeg har ikke skyddet det nok, så de begynner å... Men det her er ikke en sånn podcast. Nei. Nei. Men det blir tomater. Det blir agurker, da. Det er det viktigste. Men da kan vi kanskje snakke om elefanten i rommet, eller hva jeg har på meg. Ja, hvis det er noen som ikke ser den. Kan det være noen som er litt fargeblinde, men Nei. Den er altså innmari korall. Innmari korall! Når jeg kom inn døra her, så var det gjenskin i døra bak. Mm. For jeg er litt sånn selvlysende. Det her er toppen Amata-topp. Av mamma laget, Karianne Holhjem Schilmer, som er strikket i innmari korall fra garnfjene, som jeg synes er dødskul. Kjempefin. Nei, jeg synes det mønstret her og det garnet var nydelig. Så den skal på nå i sommer. Mm. Det er et ferdig prosjekt. Det gjorde jeg litt med vilje, for jeg har jo ikke bare skrudd. Nei. Så jeg tenkte, det er greit å ta den på nå. Mm. Så, nei, så jeg brukte vel... Jeg hadde 2 hesper, og jeg har litt igjen, ikke mye. Men jeg hadde vel brukt 180 gram, tror jeg, på den her. Ja. Så det var bra. Og den er jeg veldig glad i, synes jeg er nydelig. Men du kan jo... Den her må jo være nydelig som park og sånn. Når du skal finnes... Jeg skal på konsert i kveld. Det kanskje er veldig lurt å ha på den. Ja. For da, når du skal finne deg, liksom, når du har vært på do og sånn, du skal finne ditt var, kan du bare se etter det som lyser oppe i hjørnet der. Det er meg. Så det er jeg planer om. Veldig, veldig sånn vennlig når du er i store folkemengder. Skal finne deg. Hvis ikke du er så høy, mener jeg, så må du jo ha det. Ja. Yes, hva har du på nå? Jeg har på Axilla. Jeg lurer på, heter den sommertopp, tror du? Eller heter den bare Axilla-topp? Jeg tror du finner den hvis du søker på designeren, som ja, er... Strikkehula. Mm. Den strikket jeg vel i fjor? Nei, 2 år siden, tror jeg. Kanskje. Hva er den strikket? Den er strikket i line. Husker ikke fargenummeret. Det har jeg sikkert skrevet på Ravelry, hvis noen lurer på det. Ja. Det er sånn blåfarge som jeg er veldig glad i. Men, litt sånn due-linblå. Ja, eller den ligner veldig på den fargen vi har i stua, som heter linblå. Ja. Går i et tema, liksom. Mm. Men den er ikke beige. Den er ikke beige. Nei, og vi har faktisk valgt grønn kjøkken. Altså grønn farge på vegget på kjøkkenet. Jeg vet det, og den er ikke sånn dusgrønn heller. Nei, den er... Altså alle som kommer inn bare, så fin grønn farge. Ja. Den heter grønt glass fra Fargerike. Og ikke flaskegrønn, som Ellen sa til meg først. Var. Grønt glass fra Fargerike, den er nydelig. Mm. Det kommer til å bli... Jeg ser at jeg har gått inn i en litt sånn grønn periode. Alt det garnet vi kjøpte på Hyllesvåg, det var grønt. Ja. Eller sånn, ja, sånn dusgrønt da. Jeg er i en turkis- og korallperiode, så sånn er det. Vi går i perioder. Mm. Men nei, det kommer til å bli kjempebra. Jeg tror du skal begynne på hva vi har på pinne, fordi jeg... Eller var jeg ferdig? Du har litt mer enn meg, altså. Ja, da begynner jeg med det som jeg ikke har her. Forrige gang så viste jeg frem et par sokker med Salida glitter i striper og blålilla hæl og tå. Ellen setter inn et bilde. Døm er gitt bort. Så det er i orden. Da er det... Hun ble glad og bare lagt opp etter sokkenflokken sine maskeantall og gjort mye som det står der. Men ikke strikket ulle og de andre tingene. Så det er greit. Ja. Og flokkensokken, må vi jo si, den ligger jo gratis på din Ravelry-side. Ja, mm-hmm. Det gjør det. Så man har lyst til å strikke den. Den er veldig søt, med ulle foran. Med ulle foran. Mm. Så nei, den må vi få strikket opp snart igjen. Det er mye siden vi har strikket. Ja. Så den er, det er ferdig. Det er jo ikke kjempespennende, men sokker er nødvendig. Det er nødvendig. Det må vi ha. Ja. Så nei, da er det greit. Ta en til, du, for jeg tror at du har mye mer. Ja, da venter vi med den. Tar vi den her. Night av Rachel Eisney. Sølje fra Hillesvåg og Hobby Dream Color. Her er det jeg strikket på mye på strikkekraft. Og som i bunn og grunn er ferdig, men det er ikke ferdig. Er det noen tråder som ikke er festet? Alt er festet. Nei, det er det ikke. Det er ikke festet. Nei, jeg så det hang litt. Det som har skjedd her da, vi kan først vise frem, skal holde med å være rolig.
lett sånn puff. Ikke ha felt hver 12. Omgang nedover. Men det som skjer når du på Hillesvåg og hos på strikkekraft og har det kjempekoselig, det at du glemmer å begynne på frambot. Så det verdens korteste frambot. Den jeg vet ikke om den 2 centimeter, ja. Knapt. Ja. Og utfordringen her nå, nå har jeg prøvd å liksom ta den sammen med sånne den ruller, vet du. Så jeg har satt den sammen nå med sånne markører, sånn, så later jeg som at det går fint og ikke rekker opp. Men det gjør ikke det. Så det jeg må gjøre nå, som jeg har fått vist dere, at dere må ikke felle og tenke det ordner seg, for det gjør ikke det. Når du har verdens korteste vrambord, det at jeg må rekke opp, for jeg har ikke mer garn, og ikke tenkt å kjøpe et nøste til for det her. Det her er bare fordi jeg har skravlet da, for lenge. Jeg har skravlet for lenge, så gikk jeg tom da, når jeg begynte på vrambåten, så bare, oi, det her holder jo ikke, nå må jeg felle, og i stedet for å tenke sånn, da må du faktisk, for jeg må ta opp liksom, så jeg får en 4-5 centimeter vrambåten. Så jeg må bare rekke meg tilbake, heldigvis står jo sølvlig av seg selv, så jeg må bare stikke inn pinnen. Jeg har vurdert å stikke inn pinnen, men jeg trenger garnet, så jeg må bare rekke meg tilbake og strikke en ny vrambåten. Men det da, er en kveldsjobb, så er du ferdig med det. En lang kveld, da. Man må strikke opp og så strikke. Altså, det som med podcasten, så tenkte jeg, ja, men siden det viktig å vise fram feil, så gjør jeg jo ikke det nå. Da viser jeg fram, for den her var jeg jo ferdig med for lenge siden. Så har den bare lugget, da. Ja. I stedet for å sette inn et bilde, og her er den ferdig. Nei, men dere får ikke se den mer, tror jeg, barna har hatt meg. For den kommer til å bli endret på, da. Den skal bli sånn. Som din. Sølvjern og denne Dreamcolor-greiene ble kjempefint, synes jeg. Veldig fint. Det ble så fint spill. Ja. Så, og Winter is Coming, det lærte vi før. Ja. Så her er det bare å dessverre bunkre seg. Så faktisk at kornet begynte å bli gult borti her. Ja, orker jeg ikke. Nei, så jeg synes det ble veldig, veldig fint. Snakke mer om den her i forrige episode. Men må gjøre om da. Nede. Ja. Så det må jeg jo nå gjøre, når jeg har vist den fra. Ja. Kan jeg ikke skylde på det mer. Da kan du kjøre nå. Ja, jeg har heller ikke mitt første ferdige prosjekt her, fordi jeg på tur til Haugesund. Jeg strikket ærligjakke til min datter. Den grønne. Ja, den grønne. Mm. Så den ble jeg veldig glad i, og har brukt den masse. Og er nå på tur, kommer hjem i dag da. Så hun er, jeg spurte om hun kunne sende meg et bilde, så det ser dere her. Så bra, og den er strikka i? Den er strikka i Erle fra Storalpakka. Er det ikke det? Hvis ikke det er det, så står det her nå. Ja. Ja, det blir kjempefint. Du har, Ellen har snakket om den her i forrige episode også. Ja. Så det her går Dale. Bra. Dalegarn er det. Dale. Det er ikke det store oppe. Ja, det er dalegarn. Det er dale, ja. Det er det det er, vet du. Mm. Nei, jeg blir stusst selv, da. Tenkte jeg, hva er det? Men det er den tykke, for det er ikke den der tynn kidsilk. Det er den som heter Erle. Bare Erle. Ja, så den strikket i 2 tråder. Okay. Hun vil ikke ha knappestolper, så der har jeg tatt, jeg strikket den frem og tilbake, og så har jeg tatt siste maske løs av med tråden med garnet foran. Ja, og så jeg strikket først. Da blir det en sånn fin kant, og den ruller seg innover. Så det tror jeg... Jeg har nemlig fått bestilling på en til. Nei! Jo. I rosa. Ja, det var den rosa! Mm. Så den har jeg ikke begynt på enda. Nei, det men, skjønner jeg. Kan bli litt mye ærlig. Ja, ikke? Men jeg skal, det er jo en sånn sommerfarge da, så må jeg jo prøve å strikke den. Om ikke så alt for lenge, kanskje. Ta med deg på den ferien. Ja, det er nemlig, det kommer jeg litt tilbake til, det med feriestrikk. Ja, jeg er enig i det. Skal vi kjøre neste da, eller? Fiskaren. Av Sigrid Marie Blom. Jærbo Select. Mønstret ligger gratis på Jærbo. Ferdig. Jeg vil jo bli så fornøyd med noen man har strikket selv, liksom.
Og den er altså så fantastisk myk. Noen ganger så gleder jeg meg til vinteren. Ja. For den her er veldig, veldig god. Og nydelig farge. Jeg synes fargen er fantastisk fin. Jerbo Select Glama Silk, tror jeg garnet heter. Ja. Og det er... helt fantastisk mykt. Ja, og den genseren tok tid. For det er noe sånn... Du ser på flette greiene. Så er det noe... Det var ikke sånn rett frem TV-strikk alt sammen. Men på mange av rundene så ble det jo det da. Mm. Og så liker jeg så godt ærmet som er... Hele den fletta nedover sånn. Det har jeg litt dilla på. At det går nedover sånn. Så var det en lang vrangbord. Og da var jeg litt grann lei av å strikke det mønstret. Så da kanskje min ble enda 2 centimeter lenger da. Er lov å innrømme det? Ja, ja. Ja. Nei. Du har ikke for vane å strikke lange vrangbøyder. Nei, men når det var dette som var alternativet, så ble det vrangbøyder, det bør rene E6. Mm. Nei, så den var morsom å strikke. Er jo et format jeg ikke pleier å strikke, for jeg liker jo best raglan og rundfelling og sånn av mat av toppkonstruksjon. Mm. Her er det jo strikket forstykke, bakstykke. Det var først strikket bakstykke, og så plukket du opp og strikket, dette er grassofrist, det kan jeg si, nedover igjen, og så var det tatt sammen under ærmet da. Og så strikket du opp, og strikket for korte rader, så du fikk en sånn, sånn ærme... Ja, ikke sant? At ærmene går nedover i stedet for rett ut. Ja, ja. Det heter cap på engelsk, men jeg liker ikke engelsk når det, vi skal snakke om strikk. Nei. Liker engelsk. Ja, har det noen norsk navn egentlig? Hæle, eller skulderforming. Ja. Ja. Så strikket for korte rader ganske mange ganger, så skuldrene legger seg veldig pent. Ærmene legger seg pent den veien. Mm. Det går bra å strekke ut armene også, ser det ut som. Så, nei, så jeg er veldig spent på den her. Og hvis det funker, så kanskje jeg må strikke mer da, på denne metoden her. Mm. Den minner jo veldig om konstruksjonen til Moby fra Petit Knit. Den som jeg strikket i det tweed-garnet. Ja, det gjør den faktisk. Mm. Men den her tok tid og var veldig, veldig morsom å strikke. Men når jeg var ferdig med den, fikk jeg totalt oppleskesfryd. For da gikk jo alt så fort. Ja. Så den gleder jeg meg til å bruke. Ja. Så den er jeg ferdig. Var Anna fra Storhervan og Miniherborna som hadde en liten intern samstrikk på den. Hennes er også nydelig. Så gå inn og sjekk den podcasten. Den er kjempefin. Så den er klar til vinteren. Ferdig. Ja, jeg har en til ferdig. Hva er foran og bak her? Skal vi se... Det er foran. Ja. Nå har jeg lyst til å si enkel og enkel. Er det det? Det er det. Det er så rart navn. Ja. Enkel og enkel. Enkel og enkel fra Knitting for Olive. Ja. Strikka i Drops Daisy og Drops Kid Silk. Ja. Veldig mykt og deilig. Og kjempefint. For det er den som lå på fanget mitt en periode her. Ja, det stemmer det. Og da, den er varm. Den er varm. Mm, jeg har ikke brukt den enda. Ble ferdig for ikke så lenge siden. Strikka på pinne 5,5, tror jeg. Mener jeg. Mm. Mm, ja. Så ja, det er ikke så veldig mye mer å si om den egentlig. Fin basiskenser. Ja. Det er kaldt. Litt sånn symmetrihjernen min som ikke er helt enig i disse raglene. Der går raglene ned. Der gjør den ikke det. Jeg ville ha forsøvet det. En maske, ja. Hvis jeg hadde gjort det igjen. Men jeg oppdaget det ikke før jeg kom litt lenger ned. Langt ned, og da tenker man ikke på det. Nei. Nei. Men ellers, veldig grei oppskrift. Så bra. Hvem er det som har lavet enkel og enkel? Altså, det er Knitting for Olive. Jeg vet ikke, er det noe egen designer der, tror jeg? De ligger vel bare på hjemmesiden på nettet? Ja, de gjør vel det. Jeg har boka, så jeg fant den der. Men, da har du tatt den fra boka. Mm. Knitting for Olive. Mm. Så bra. Der er det mye fint. Viktig å bruke bøkene. Ja. Og heften også. Mm. Ja, den er veldig fin. Ja. Ja, jeg tror ikke det er så mye mer å si om den. Har jeg snakket om den før. Mm.
Ja. Skal vi gå på lappstafett? Mm. Lappstafett er jo en stafett som vi strikker et lappteppe eller kluter, eller vi strikker lapper som podkastere i Norge designer. Mm. Finner det på Gunnis Englestrik sin hjemmeside på Ravelry. Jeg hadde litt problem med å finne den oppskriften. Jeg skjønte ikke greia, og i tilfelle det er flere andre som ikke har skjønt det, mm. så er det altså en oppskrift som du legger inn i biblioteket ditt, og for hver gang det kommer en ny lapp, så blir det mønster oppdatert. Mm. Så den blir liggende i ditt eget bibliotek, så kan du bare gå inn der og trykke på oppdater, så kommer den. For jeg har lett og lett og lett og lett og lett, og det tror jeg Hulder-Hilde sa også, at det var flere som hadde hatt problemer med å finne hennes, så jeg, hennes lapp fant jeg på hennes side. Ja. Men den siste Britt sin fant jeg ikke. Men det var altså løsningen. Ja. Nei, det er veldig bra. Og Hulder-Hilde sin, som var juni sin. Mm. Hulder-Hilde er en podcast som jeg synes strikker så mye annet enn det jeg strikker, og derfor er det gøy å følge med der. Mm. Sjekk ut den podcasten. Men lappen var sjakk den lappen. Sjakk den lappen. Og jeg har ikke drevet med sånn maskesting og sånn, for det gjør ikke jeg, hvis jeg kan unngå det. Og strikker jo fortsatt i finull. Har blokka og vaska og sånn. Sånn er min... Mønstret kommer ikke kjempegodt fram i finull, som er litt melert, men den kommer bedre fram i virkeligheten enn det gjør på den her da. Jeg synes han var litt kort i, jeg måtte blokke den godt i høyden. Ja. Det måtte jeg. Mm. Men nå har jeg to lapper da, for den er ferdig. Mm. Ja, da kan jeg bare fortsette. Det kan du. Jeg har også strikket den. Jeg har ikke blokket den enda. Strikket min i droppsnor. Jeg vet ikke, den var nær, kanskje. Jeg også fikk ikke helt til høyden, så jeg håper at den lar seg blokke ut, men det tror jeg han gjør, altså. Den er ganske elastisk. Den kommer kanskje litt bedre fra mønstret på min enn på din. Jeg gjorde faktisk det. Jeg lar det være i en lange tråd, for jeg innbiller meg at jeg skal bruke dem når jeg syr det sammen. Ja. Jeg gidder ikke å feste en tråd for å få syr det sammen, så jeg har lange tråder. Med håp om å slippe flere tråder. Mm. Så det er en plan med den lange tråden min. Da. Jeg hadde en sånn tråd som så sånn ut, plutselig midt inne der, så jeg måtte skjøte. Ja. Mm. Så jeg får enda mer tråd å feste. Du får masse tråd å feste. Mm. Ja, så det var enda en sjakk den lappen. Ja. Mm. Hulder-Hilde. Ja. Mm. Har podcast her på YouTube. Sjekk den ut. Og så har du mer lapp. Skal jeg har mer lapp, ja. Skal jeg bare ta det? Kjør mer resten. Lapp. Ja, fordi jeg har... Du fant jo mønstret. Jeg fant mønstret. Så jeg har strikket den... Nei, skal vi se. Nei, sånn. Og så har den en sånn veldig fin sånn på siden her. Den blomstertid nu kommer. Av Britt Vie, Britt Strikner. Ja. Jeg er veldig glad i den salmen. Vi hadde den i bryllupet vårt. Hadde du den i bryllupet ditt? Der var ikke jeg. Nei. Nei. Kunne ha vært. Kunne ha vært. Var helt fresk. Jeg var helt fersk. Helt fersk var du. Ja. Jeg var litt gæren på Per Olav etterpå. Han sa at han hadde fått seg dame. Og ikke tok henne med i bryllupet vårt. Nei, men jeg kunne vært en sånn korttidsgreie. Det var det ikke. Var ikke det? For det er jo nå 19 år siden. Vi hadde 19-års bryllupsdag nå, per uke siden. Ja, det stemmer. Neida, så den var artig å strikke. Ja, jeg har ikke strikket den da. Jeg liker lappen godt, så jeg gleder meg til å strikke den lappen der, faktisk. Det er litt sånn blomstermønster, liksom. Sånn. Ja, men det var fin den på siden og riller. Og nei, det er derfor det blir moro, gleder jeg meg. Jeg har lastet ned det mønstret og til Knit Companion, som jeg bruker, når jeg er sånn mønsterstrikk. For der kan jeg laste rett fra Ravelry-kontoen min. Jeg har knyttet dem sammen. Det er lurt. Det har jeg gjort. Snakker om fine, litt sånne fine ting, med sånn litt lignende konsept, så kan vi snakke om den her. Det er Julietopp, Sandnesgarn 180606. Strikket jeg mandarin petit. Petit? Petit. Ha sånne gøye i Ragland. Skal egentlig gå under her, men det gjør ikke jeg, for jeg er 43 år. Jeg vil ikke ha sånn under der.
Og så er det bariller i ærmene. Jeg har en sånn her i grønn som jeg er veldig glad i. Jeg har brukt masse, tynn line. Tror jeg brukte 4 hesper. Her er det ikke forhøyning i nakken, noe jeg normalt sett alltid legger inn, men den er så innmari vid. Ja. Det her er ikke topp for deg, for å si det sånn. Så den, og med tynn line så vil den bare utvide seg, så den her er det ikke noe problem med. Nei, for den, det blir jo et veldig fall i stoffet. Riller ned også. Så den gleder jeg meg nå til å bruke. Så det blir bra. Men det, den var veldig fin, den ravlanden. Veldig fin. Det er litt samme som det Britt har gjort, men det er litt, ja, faktisk, ja. Litt mer kast på siden, for her skal vi jo øke. Så nå har jeg 2 av den. Ligger gratis på Sandnesgarn, den oppskriften her. Fint hefte. Det heftet har både Flora, som jeg har strikket mange av, og Julie. Topp. 18-06-06. Så, nei, det garnet har kjøpt jeg når Lina strikkeloppen, og vi var på garnsafari. Nå har det blitt en sommertopp i år. Bra. Så, men er veldig sånn fin stoff. Veldig. Så det blir bra. Det var den andre sommer, ja. 1-2 sommertopper. Nå vil vi se hvor mange det blir i år. Jeg har ikke strikket noen enda, jeg. Jeg har garn til igjen, for jeg fikk av Bård til bursdagen min. Det må jeg gjemme seg å sette i gang med. Ja, hva var det? Det var Line, og så husker jeg ikke hva den toppen het. Men det er en av de nye, eller årets kolleksjon fra Sandnes. Åh, så kult! Du får garn å ha nå. Det er bra. Veldig bra. Skal du bare kjøre siste ferdig, eller? Jeg har 2 ferdig til. Du har 2 til, ja. Ja. Da kan vi ta den dere har sett før. For hvor mange, mye har du på pinne? En del? 4. Ja, ikke sant? Kjør du. Hakker skrudd. Har strikket. Du kan komme hit og se. Du kan komme til deg og skru. Du har ikke mer å skru, for den kommer ikke. Nei. Flaten genser av Birger Berger, strikket Isager Highland Wool, er nå ferdig. Den er vasket, den er blokket. Den, mannen min er så pen i den genseren. Han er det altså. Så det funket. Er så fin. Nydelig genser. Og jeg gjorde jo endring i raglan, som jeg snakket om at jeg skulle. Så jeg tok, har vi se litt på den, alltid å strikke hvit inntil. Når jeg felte, så hadde jeg alltid 2 masker med hvit, så hvis det var en blå, så ble det en hvit den omgangen. Så jeg hele tiden hadde hvit inntil. Siden jeg bruker tynnere garn enn oppskriften, så måtte jeg gjøre om på raglanfellingene. For det var et veldig sånn intrikat greier. Du skulle felle bare på ærmene, og så skulle du bare felle foran, og masse sånn styr. Så jeg måtte regne på det, finne ut hvordan skal jeg komme dit jeg skal, uten at det blir kjempe mye lenger enn det er nå. Så jeg regnet og holdt på. Så det å bytte ut garn, det krever at du er villig til å gjøre sånne ting. Men hvis du kjenner på det stoffet, som er dobbelt stoff, så kommer det her fortsatt å være en ganske tynn genser. Så, helt nydelig. Jeg tror ikke jeg er ferdig med å strikke flaten av Birger Berger, og jeg er ikke ferdig med å bruke garnet Highland Wool fra Isager. For det er... Jeg bare ser på det. Jeg synes det mønstret er så fint. Fantastisk fint. Fargen er degrees og ufarga. Og den har beige på andre ordet. Det er veldig rart. Men sånn er det. Nei, og jeg synes det rammer så fint inn med den ensfarga der. Og liksom at det blir innramming med den ensfarga. Så den nå var litt sånn når jeg er ferdig med den. Men i hvert fall legge opp mange ting da. For den her la jeg vel opp til påske eller noe sånt. Men, ja, det tror jeg du gjorde. Nei, ble kjempefornøyd. Jeg var litt bekymret for han skulle bli for liten, men det ble han ikke. Og det ble bra. Så det er bra. Har han en genser til vinter også? Enda igjen. Ja. Det er bra. Det er den. Og så har vi den som ikke du har sett. Ja. Jeg har noen jeg kjenner som skal bli bestemor. Å
Og da sa hun, da strikker du noe. Og sa jeg, ja, selvfølgelig, ikke sant? Du sier jo sånn. Så tenkte jeg, nei, nå skal jeg faktisk gjøre det. Så da så jeg på Inga fra Knitting Traditions her på YouTube. Og hun hadde strikket sånne runde tepper fra Augustin. Og sa at hun hadde brukt det så mye. Så tenkte jeg, hun er jo mamma nå. Så hun vet jo hva som funker. Det er jo lenge siden jeg var sånn mamma. Sånn babymamma. Tenkte jeg, da kjører vi en Augustin nummer 5. Nesten vanskelig å vise. Ja. Er så vakkert. Og du ser vranga. Ja. Vakkert på vranga. Ja, veldig vakkert på vranga. Er jo bygd opp med en konstruksjon, så du begynner liksom innerst her, og strikker rundt, og legger på mer og mer og mer og mer og mer masker. Og så når du skal felle, så feller du med denne borden her, som er helt herfra og ut. Jeg valgte å strikke den her med fabel, og det er jo en grunn til det, for jeg skulle jo ikke strikke sånn lappeteppe lenger. Nei, ikke sant. Jeg hadde jo kjøpt masse sånn ensfarget fabel, og så har jeg en tynn følgetråd sammen med den fabelen. Det her skulle egentlig strikkes på pinne 5. Det gjorde ikke jeg, for jeg tror det hadde blitt litt glissent, og så hadde jeg vondt i skuldrene, så jeg gjorde ikke det. Jeg strikket på pinne 4. Ja. Men jeg synes det funket. Fallet i stoffet er nydelig. Mm. Så det her var kjempemoro. Det var så moro. Ja. Det var ikke kjempegøy når du hadde over 300 masker eller noe, og så skulle du kjøre i den kanten helt på slutten. Ja. Ikke kjempegøy. Nei. Men jeg setter jo markører mellom hver rapport, så mellom hver sånn her rapport, så felte jeg en sånn hver dag. I 14 dager da, noe ja. Sånn. Ja. Men liksom, så jeg fikk liksom, og på slutten så var det sånn, nå er det liksom bare noen igjen. Det her får du til. Ja. Og så gikk det bra. Så det er bra. Så den skal jeg nå gi bort, og så skal den få litt å flytte inn til en baby da. Ja. Men helt nydelig. Jeg tror det her er litt sånn kunstrikk opplegg. Ja, jeg skulle til å si det at hvis du strikker det her i bomull eller lin, så kan du bruke det som en duk. Et rundt bord. Ja, og går ned litt på pinnen kanskje. Ja. Jeg synes det var kjempemorsomt å strikke det. Og jeg tror ikke det er siste gang jeg gjør noe sånt. Augustin nummer 5 av Anne-Sofie Velling, tror jeg hun heter. Ja, det heter hun, vet du. Og det var alt riktig! Ja. Ja. Så, nei, så jeg gikk for den femmeren, men pinne nummer 4 da, og fabel fra Drops, og en tynn, tynn følgetråd. Og det er det jeg har brukt. Så jeg vet ikke hvem kjønn den babyen har, ikke det at jeg har noe å si, men jeg tenker at den fargen her er ganske nøytral, ja, uansett. Ja, den går jo til begge. Så da kan den pakke babyen inn i den da, vet du. Nydelig. Så det blir bra. Og den ble blokket av vaska i går. Jeg ville ikke ha sånn veldig, den her lukter ikke stort, og det er en grunn til. Jeg ville ikke ha sånn veldig parfymert greier når det var en baby. Nei, ikke til baby, nei. Så her var det minst mulig lukt i det vaskemiddelet, for at det skal ikke bli noen utfordringer for den babyen da, og huden og sånn. Mm. Så jeg ville jo ha masse lukt i mine ting når jeg vasker dem, men ikke til babyen. Nei. Så den hadde ikke det. Så det var det jeg var ferdig med. Mm. En god hev. Det var en god hev. Men Night må jo da gjøres litt mer. Ja, ja. Ja. Men den er så godt som ferdig. Ja, det er en rangwood og litt festing og tråd. Ja. Så det klarer jeg. Helt sikkert. Det er ikke det jeg har lyst til, bare. Det er ikke det jeg har lyst til. Jeg har lyst til å gjøre noe annet. Og jeg har lyst til å gjøre helst masse nytt hele tiden. Jeg skjønner ikke hva det er. Nei, jeg også har veldig lyst til det. Jeg har bare ikke tid til det akkurat nå. Nei, du skror. Skal jeg male litt i dag? Skal du male? Mm. Jeg har litt lyst til å male. Og litt sånn flekking her og der. For at vi skal ikke male stua. Men ja. Hver steder må males litt likevel, så jeg er litt spent på om den fargen har falmet veldig siden sist vi malt. Det har nok. Ja, men det er helt nederst ved gulvet, så det går bra. Det går fint. Ja. Ja, sånn kan vi ikke være. Jeg har 4 ting på pinne. Hvor mange har du? 1, 2, 3, 4. Ja, 5! Da begynner du! Ja! Ja, det er kjempebra! Vi begynner med noe dere har sett før, da. Jeg tror jeg har kommet litt lenger siden sist. Jeg har i hvert fall strikket en del på den.
Men det går litt smått, da. Så. Jeg får helt sånn der... Den er så fin hver gang du viser frem den. Den kan være med mange ganger, den. Så fin. Det er Violetta Pullover av Claudia Quintanilla. Eve... Det var intern spøk, fordi det var en av spørsmålene på quizzen vi hadde på Hillesvåg. Hva var etternavnet til denne designeren? Og jeg bare, jeg vet det! Det var litt sånn vanskelig navn, da, så jeg kom på det til slutt. Men det eneste grunnen til at jeg kom på det, var fordi at jeg hadde skrevet i vår siste episode, og det var litt sånn vanskelig å skrive det etternavnet, så det hadde festet seg på et vis. Ja, jeg så på det bildet og tenkte, er det den Ellen-strikker? Jeg tror det er den, men hva heter designeren? Null peil. Ja. Neida, jeg tror ikke det er så mange som kanskje legger merke til det navnet. Men nå er jo mer kjent som Eve Nitt. Ja, men det hadde ikke passet på kun. Nei. Nei, for det var jo sånne bokstaver som vi skulle fylle ut. Nei, så den, jeg tror jeg har kommet litt lenger, altså. Jeg tror jeg også. Tror du har kommet mye lenger, faktisk. Ja. Så jeg har litt igjen, altså, for jeg prøvde den her om dagen, og da var det veldig kort. Det var ikke helt... Det tar litt tid, det er litt sånn tricky, eller ikke tricky, men det er litt sånn... Når du har skrudd mye, så er det kanskje ikke den du tar opp. Nei. Nei. Og så har jeg da gjort en liten endring med at jeg bare har glattstrykk bak. Det skal være mønster hele veien, egentlig. Og så disse flettene har jeg speilvendt på den siden der. Mm. Mm. Og så er det flette på ærmet. Ja, som går nedover. Sier på det. Den strikker jeg da i JH Silke Merino og Kids Silk fra Viking. Ja. Mm. I beige. I beige. Siden jeg nå er inne i en grønn periode. Ja, så strikker du i beige. Ja. Ja. Nei, jeg har jo fire ting å vise dere, og av dem så er jo to turkise, en sjøgrønn og en grå. Så jeg vet ikke om vi skal begynne med den grå, eller om jeg skal liksom, vi kan begynne med den turkise, faktisk. For dere som så på den siste episoden på YouTube, som var den lydepisoden fra Hillesvåg, så har Ellen på seg en topp som heter Piontopp i den episoden. Og når jeg så den, så tenkte jeg, den må jeg strikke. Den må jeg faktisk strikke. Og det er en Sannes-oppskrift som heter Piontopp. Fra 2005, sommer, står det på det heftet. De er veldig fine, men de skal... Ja, jeg behøver ikke tale med meg, egentlig. Vi var på strikkekraft. Der traff vi nydelig Elisabeth fra Hestestrikk. Og da kjøpte jeg Angel base i farge mørk holke, tror jeg. Ja, mørk holke. Og da har jeg strikket piontopp. Og her er det en konstruksjon som jeg er så glad i. Det er når det begynner med rundfelling, og så går det over i raglan. Jeg må ærlig innrømme at på, når det blir sånn raglan, så gjør jeg som jeg vil. Mm. Da følger jeg ikke alltid det som står. Her har jeg tatt kast som jeg ser ikke har vridt rett. Det har jeg litt illa på tida. Noen ganger tar jeg kast som jeg bare lar være kast. Nå er jeg snart ferdig med bolen. Og planen min, for jeg hadde to, det garnet her er helt vidunderlig. Ikke siste gang jeg strikker med Angel. Jeg er helt nede på her. Det er langt, det er ikke langt igjen. Fargen er sånn. Jeg hadde to hester av den her. Planen er å strikke opp rubbel og bit hver eneste meter. Så når jeg har strikket så langt jeg skal da, ned her nå, så veier jeg nøste, deler det i to like deler, og strikker ermene så langt jeg får dem. Ja. Så det er planen. Blir det sånn trekvart omtrent da, kanskje? Ja, jeg tror kanskje jeg får på en 10-12 centimeter på dette her. Ja. Og så må jeg huske på å begynne med vrangbord til nok da. Det må du gjøre det. Så går det ikke. Jeg valgte vrid rett, for det gjør jeg jo ofte, og har skrevet verdens største kryss baki her, fordi når jeg er sliten og skal ta på meg ting, så må jeg ha sånn denne bak. Ja, da orker jeg ikke. Så bruker jeg den tråden som jeg skal feste, som er oppleggstråden, til å lage kryss. Det var veldig smart. Ja, og kjempestort. Før når jeg så litt bedre, små kryss. Nå, ikke små kryss, store kryss, orker ikke. Så blir det, men da er det lett å se hva som er foran og bak, og det blir ikke noe tull. Jeg har begynt å gjøre det på herrejenser og alt mulig, for at det er bare å innse. Han fikk hvit da, for der var det mulig, liksom. Mm. Men det å legge inn et merke bak,
av noen slag. For jeg har et par sånne topper som jeg, irriterer meg hver gang jeg tar det på. Ja, men da bør du se på dem og så faktisk sette inn et eller annet der, for da har du muligheten. Kjenn på Angel. Er altså så nydelig. Angel er det litt alpaka i. Ja. Og så er det silke. Og så står det rolig for meg. Men Hettestrik sitt Angel-basegarn er vanvittig godt å strikke med, og blir helt nydelig. Ja. Så det her er ikke siste gang jeg strikker med Hettestrik Angel. Og fargen mørkholke er jo turkis. Ja. Ja. Se for meg litt sånn isbred. Ja, men holke, er ikke det litt jo, sånn isbred? Det. Nei, så den gleder jeg meg at det blir ferdig. Den her tror jeg blir nydelig nå høst og sånn, når jeg ikke trenger veldig lang arm da. For det har jeg ikke garn til. Men jeg tror jeg kommer ganske langt også. Det er jo 30-35 gram igjen. Og jeg tror kanskje jeg trenger 10, og så blir det ærmer da. Så nei, så den koser jeg meg veldig med å strikke. Det her har vært sånn EM-fotballstrikk. Ja, for du ser på sånn. Jobbstrikk og ut. Det har vært sånn TV-strikk-type ting da. Ja. Ja, nydelig til det. Jeg ser på EM, ja. Ja. Det står på her, jeg ser ikke på det. Nei, du strikker, eller skror. Ja. Ja. Ja, det er bra. Jeg ser på podcast hvis jeg har et par minutter. Ja, hva er det jeg har for noe mer da? Jo, den så dere sist da. Kommet litt lenger på den nå, tror jeg. Kommet kjempegang på den? Ja, for det var den jeg strikket hadde med til Bergen. Ja. Ja, den hadde jeg jo strikket ned hit, ferdig med bærestykket, og så hadde jeg jo feil, så da måtte jeg begynne nytt. Ja. Ja. Så den var veldig krøllete å se henne. Ja, vært i pose. Ja. Jeg holder visst på både med ærm og bol. Det var, jeg husker ikke hvorfor jeg. Men det har jeg nå i hvert fall gjort da. Så jeg er snart ferdig der, og så har jeg vrangbord igjen. Og et ærme. Ja. Ja. Den er jo helt nydelig. Ja. Den strikker jeg da i ditt favorittgarn. Isager Highland Wool. Et av dem, ja. Ja. Men den som var før i hvert fall. Ja. I fargen Ice Blue. Og den er ikke bare blå, den er som jeg kaller den støvet gjengjørning. Han er masse farger inni her. Vi sammenlignet jo litt da vi var i Bergen. Hvis dere har sett på Anne-Britt i strikkekroken, så har hun akkurat strikket seg ferdig en topp. Og det var akkurat samme spillet. I den fargen, ja. Det stemmer det. Det var litt sånn blass gjengjørning det også. Ja. Så det er, sa jeg hva det var. Det var Pia Genser fra Klumpe Lumpe. Ja, og det står vel i en bok. Den står i en bok, ja. Strikk til hele familien, tror jeg. Fra Klumpe Lumpe. Og den ble jo inspirert da vi var på Fredrikstra strikkemarked i fjor. Da satt en dame på nabobordet som hadde på seg den her. Og jeg bare, Den, ja. Så nå har jeg den snart. Nå har du den snart! Den genseren der er sånne genser jeg elsker. Sånne tynne ullgenser. Ja. Tre, pinne tre er ikke min favorittpinne. Nei, jeg vet. Nei. Det er min. Ja. Jeg strikker den her på pinne tre. Ja. Da kan vi kjøre den grå da. Den har jeg vel ikke giddet å tatt opp en gang, så gøy er den. Han er grei også. Men det er ikke til meg. Jeg tror det er det du... Det er bedre ligger i! Det er bedre ligger i! Det er ikke til meg! Det er veldig rart. Jeg har blitt så egostrikker. Jeg synes alt sånn annet er ikke så moro. Nei. Julegave. Jeg er på tide å begynne å tenke på. Ja. Ja, jeg er i gang. Dette her er vel min tredje, tror jeg. Faktisk. Tenkte jeg skulle prøve å gjøre det litt pen da. Grå sak. Det er veldig rart, jeg har ikke lyst til å strikke med grått på sommeren, ja. Girlfriend cardigan. Og da må jeg finne, for det er Anke. Fra Ankestrikk. Som har designet det greiene her. Rillestrikk. Jeg har ikke kommet kjempelangt. Jeg har delt av til ærmer da. Så ærmene skal liksom
være her. Og ærmet går jo, nå skal jeg ha forsiktig for jeg har på meg mikrofon, de går jo ganske langt ned. Ja, det er sånn dropped shoulder. Det er dropped shoulder. Mm-hmm. Og så er det, jeg har ikke sett et menneske som ikke klær den her type konstruksjon enda. Mm-hmm. Så, nei, så nå er jeg egentlig på E6, men en veldig grå E6. Ja. Så har jeg et merke som viser hva som er rett av rangen, men det trenger jeg egentlig ikke. Det er jo sånne i-cord-lignende ting. Det er... som er på skuldrene og som er langs kanten hele veien og under ærmet der jeg har kommet sånn 4 centimeter. Åja, du gjør den innimellom der, det må du vise meg hvordan du gjør. Ja, kan jeg vise deg hvordan du gjør. Så den er veldig, veldig fin. Mm-hmm. Og jeg tror at sånne plagg som det her er så gull verdt, for det er ikke alltid gøy å være signalfarget innimellom, det er kjempegøy, men ikke sånn hele tiden da. Men jeg er på vei nedover og felt litt å holde på. Strikker denne i Drops Flora og Drops Kidsilk. Det var det Anne-Britt fra Strikkerokken hadde gjort. Da gjør jeg det også. I fargen 04 på Flora. Og farge er du da? 10 på denne her. Og de er jo litt ulike. Men det er litt blir forskjellige skjæringer. Mm. Men jeg synes fargen her blir bra. Mm. Jeg har gått over til pinne 4. Jeg skal strikke på pinne 3,5. Men jeg har nå gått over til pinne 4. Og jeg synes, hvis du kjenner de siste omgangene, at stoffet blir bedre. Mm. Så jeg tror faktisk jeg strikker litt stramt. Ja, det gjør det nok. Mm. Så nå tror jeg det kommer til å bli bedre, for nå er jeg over på pinne 4. Jeg synes det har vært litt tung å strikke på, faktisk. Så, men det går jo ikke fort i riller. Nei. Nei. Så nå skal jeg strikke 30 cm, så skal jeg ha inn en... Hold da, skal jeg ha inn en skuff? Jeg skal ha inn en lomme! Det er du lomme. Som driver med skuffer og skror og sånn. Jeg skal ha inn en lomme. Ja. Ja. Og så strikken ferdig, og så er det å strikke ærmer, og de driver jeg og battler opp i hodet mitt, om jeg skal strikke frem og tilbake i riller med vrange og rette an hver gang, eller om jeg skal strikke frem og tilbake i riller og sy sammen. Åja. Jeg har jo ikke tvil om hva jeg hadde gjort. Ja, men den sømmen, jeg fikk det ikke til, for jeg prøvde jo å få det til. Mm. Jeg synes ikke det ble fint. Nei. Da må du øve. Ja, eller... Kan du strikke den sammen i i-cord da, under? Så får du samme... Herregud. Jeg er så glad jeg er vennen din. Det gjør jeg jo. Mm. For da tar jeg en maske fra hver, så legger jeg opp en i midten. Ja, så bare legger du den mot hverandre og fisker opp masker, og så strikker du den nedover. Det her løser seg, det blir frem og tilbake, ja. Mm. Jeg bare hører på elden, ja, så blir det sånn i-cord under ærmet. Mm. Det kan hende det skulle vært uansett, faktisk. For det er jo i-cord under overalt. Mm. Ja, nei, det... Nå ble jeg plutselig mer... Nå fikk jeg lyst til å strikke den der, da. Kjempegøy blir det her nå! Nei, men det her kommer jo til å funke. Mm. For det er jo en i-cord oppå her. Om det blir en i-cord under ærmet, det tror jeg faktisk det skal være også. Mm. Da strikker ikke jeg den i-corden. Da strikker jeg bare frem og tilbake, og feller og gjør som den sier. Jeg hakker lest på ærmene. Og så plukker jeg opp og lager i-cord. Sånn. Mm. Og da slipper jeg å få vondt i skuldrene. Og da kan jeg strikke enda mer. Det er jo kjempefint. Så jeg gleder meg til å se mottaker ha på seg den her. Og hvis den blir så fin som jeg tror den blir når den kommer på, for jeg har jo masse sånn garn til det her. Mm-hmm. Men det er da Girlfriend Cardigan Anke av Ankestrikk. Strikka i dropsgarn. Ja. Ja. Så det var den. Det var den grå. Det var den grå. Ja. Blomster der. Blomster i grått. Ja. ja. Min neste har jeg ikke kommet så veldig langt på. Har jeg sett den? Nei. Så kanskje bittelitt rann i sted. Jeg begynte i går, 2 dager siden. Nei, bittelitt. Der har jeg ikke sett. Nei. Jeg må jo nå bare passe på når jeg endelig har en datter som har lyst til å på strikk. Så da må mor strikke. Skal du gjette hva det blir? Er det enda en ærlig jakke? Nei. Hva er det da? Det er enda en stitch-genser. Og en stitch! Ja. Og jeg strikket en til henne i grå, og så hadde hun lyst på en sånn fersken korall. Fargen er helt fantastisk! Ja. Det er drops, air og kidsilk.
helt, ja, men fargen blir jo ja, vis ordentlig. Den blir litt sånn melert. Ja, blir kjempefin. Veldig mykt og deilig kombo også. Ja. Det er jo en oppskrift fra nytteriet Min Mote. Mm. Gratis oppskrift da. Mm. Men jeg gjør som jeg vil. Så jeg bare bruker litt sånn... Maskeantall og sånn? Nei, ikke det heller. Nei, ikke jeg bare ser på bildet og så drikker jeg etter det. For sist så... For den skal jo sys sammen, vet du. Så sist så trodde jeg at den skulle sys sammen i under siden her. Ja. Så jeg hadde jo lagt opp sånne masker. Ja, det skal det jo ikke være. Nei. Så da men er det her frem og tilbake først for det skal være splitt, ja. Og så er det rundt? Mm. Ja. Hvor langt skal den splitten da, være? Den, jeg tror kanskje egentlig at det her er nok, ja. Og så skal den på bakstykket være enda lenger. Litt lenger. Ja. Ja, for det her er forstykket. Ja, eller ja. Ja, en av dem. Ja. En av dem. Ja. Og så er det rundt og rundt og rundt. Og jeg gjør som jeg gjorde sist, at jeg bare strikker helt opp, og ja. Så klipper jeg til ærmer. Ja. Hun synes at ærmene ble litt vie på den forrige, da, så jeg skal ta klipping, litt mer, mindre klipping. Ja. Ja. Og så strikker jeg ærmene nedover. Ja. Mm. Ja, det blir jo bra. Det er jo bare å kjøre på noe. Ja, fordi det var det jeg tenkte, at det her er jo sånn perfekt feriestrikk. Ja. For det hadde jeg jo ikke så veldig mye annet. Så da, jeg vil jo si den, du har jo litt av det, for den på pinne 3 er også ferietrikk. Ja da, men er det ikke det? det er det som er hele kula. Måtte ha gøy. Måtte ha gøy. Ja. Ja. Ja, men det skjønner jeg, det der er jo gøy. Og så vet du ikke at jeg begynte på den, så det blir morsomt når du kommer hjem. Hun er jo på tur. Hun er på tur, alene, hun og kusina. Ja. Hun tok flyet til Haugesund alene. Ja, men hun er jo ikke 10. Hun er snart 16 år, ja. Sånn at det gikk kjempefint. Yes, da har jeg to ting igjen. Jeg var hos Anita, strikkestasj, og kjøpte masse greier. Anita er nydelig. Og da hadde hun på seg en genser. Som jeg bare, hva er det? Og hvordan får man tak i det? Og sånn. Nå prøver jeg febrilsk å finne nøste til den. Her ligger den bak her. Det er den, sa Anita. Ah. Og det heter Popcorn Multi fra Dalegarn. Anita hadde den i en sånn helt enkel genser. Og jeg fikk jo gavekort av mannen min til jul. Og der har jeg kjøpt av garn til julegave. Og denne blant annet. Og garn til Floratepe og sånt. Så jeg fikk masse ut av det. Mm. Den fargen her er 507. Turkis med masse forskjellige greier i. I pluttene. Det garnet her er ullprogram, ja, det skjønner jeg jo, for det er jo ullin. Det er 12 mohair, 24 ull, 24 akryl, 9 nylon og 31 polyester. Så det er veldig mye mer plass da, enn det jeg pleier å bruke. Mm. Jeg tror at grunnen til at det er det, er at alle plutterne er jo sikkert i noe syntetisk, og så er vel tråden også hele veien med en eller annen syntetisk. Jeg tror, skal vi se... Det er jo 36% ull og mohair, da. Ja. Det er sikkert holdt på plass av plast, vil jeg anta. Jeg tror ikke du sliter ut den med det første. Blir uslitelig. Han brukes som sokk, det greiene her. Jeg tenkte, jeg har jo bare en Vilfreda. Ja. Hvor mange Vilfreda fra Wenche Roman trenger man? Og jeg skal i hvert fall ha tre. Så da tenkte jeg, her er det bare kjøre. For her, det garnet her, skal strikkes med pinnenummer 4-5. Nei, 4-6 er det faktisk. Og 18-14 masker, så tenker jeg, den fungerer jo alene i Vilfreda, uten følgetråd og sånn. Her har jeg ikke festet tråden, så her har jeg ikke laget meg krysset enda, så jeg er i gang. Og strikker kjempegøyal, Wenche Roal Vilfreda. I dette popcorn multi da. Dette her er jo det jeg klassifiserer som en sommerstikk. Det er kjempegøy å strikke med sånne ting som det her på sommeren. Det er ikke det beste garn jeg noensinne har strikket i, men det har med pinnen å gjøre. Mm. Jeg strikker jo mine Vilfredar, ikke på pinne 6, som jeg tror det står i oppskriften, men på pinne 5. Jeg orker ikke pinne 6, så jeg bare kjører litt flere masker. Ja, men tror du det er bare glissent altså, på pinne 6? Ja, så jeg synes det fungerer på pinne 5 da. Ja. Så, nei, så det er veldig bra. Nå har jeg tatt av til ærmer. Og er ferdig med neste nøste, så nå skal jeg vel strikke ærmer i helgen.
For det er mye mer lyst til å strikke på den her enn på den grå jakka og den som jeg må ta opp. Ja. Så vi må gjøre litt av alt da, så jeg får bare ordnet det. Nei, så det her blir bra. Popcorn Multi Dale. Vilfreda, Wenche Roald. Det blir jo gøy. Mm. Og den her er jo fin norsk sommergenser, tenker jeg. Når det blir litt sånn kjølig på høst, på kvelden og sånn. Mm. Så den holder jeg på med. Den er morsom. Og nå er jeg på E6. Det var jo ikke E6 oppi der. Nei. Men det gikk jo bra. Ja. Men det Plutoren er ikke så glad i å strikke vrang. Nei. Nei, det skjønner jeg. Ja. Nei, det blir litt sånn trått da, sikkert. Men jeg har samme fargen, tror jeg, som Anita hadde. Jeg synes den er helt nydelig. Det er... Ja, for den kommer i en del forskjellige farger. Ja da, den gjør det. Men jeg er jo det jeg gjør den der, så det er jo... Du er jo det. Ja. Mm. Ja, skal jeg ta neste da? Den vet jeg ikke helt hva jeg skal kalle egentlig. Dette er jo da min togstrikk skulle vært. Ja, du skulle strikke så langt på den på toget. Ja, det ble ikke sånn. Ref forrige episode, så ble den togturen ikke fullt så hyggelig for min del. Jeg blir jo, hva skal man kalle det? Transportsyk av det meste. Alt som beveger seg blir jeg dårlig av. Gyngestol? Ja. Det er litt utfordrende. Ja. Så det var lange timer over det fjellet. Ja. I liggende stilling. Så vi fløy hjem. Vi fløy hjem. Mm. Men dette skulle altså, hvis planen var at dette skulle bli togstrikken. Så den har jeg jo strikket en del på etter at jeg kom hjem da. Det er da inspirert Maggie Cardigan fra Petit Nytt. Mm-hmm. Som er en ganske ny kortarma jakke. Ja. Fra Petit Nytt. Litt sånn tettsittende. Jeg vil ikke ha den så tettsittende. Og jeg har mønster til både Poppy og Lyon. Ja. Akkurat samme konstruksjon. Ja. Så jeg gadde ikke kjøpe mønstret, rett og slett. Du brukte den mønstret jeg hadde. Og så la jeg bare opp klippmaske foran. For jeg hadde jo uansett ikke tenkt å strikke frem og tilbake. Nei. Så det er altså maskeantallet til Lyon. Strikkes i Hillesvåg sol. Det er en sånn skulder oppå der. Det var rart, Ellen, at det var skulder oppå der. Skulder sitter her på den! Veldig rart. Det er ikke sånn som man pleier. Neida. Så jeg er ferdig med ærmene. Felt hver sikkert tiende, eller noe sånt. Det er sånn det har blitt nå. Det er sånn det har blitt. Sånn, ish. Ja, ish. Men så lenge du føler jam, spiller det ingen rolle. Neida. Og så har jeg litt igjen da. Ja, men ikke masse. Neida, det nærmer seg. Og den fargen er kjempefin. Jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle. Er den natur... Ja, den er jo det, men det kan jeg jo finne ut hva den heter. For den har jeg Hillesvåg sol. For planen var at du skulle strikke den, så når vi kom til Hillesvåg, så skulle du liksom være godt kjent med dette Hillesvåg garn og sånt. Det var jeg ikke, men jeg kjøpte mer av det likevel. Kjøpte mye. Kjøpte grønn. Kjøpte grønn, ja. Ja. Den heter Melert Lysgrå. Ja, men det vil jeg si er helt riktig. 58413. Ser jo melert lysgrått ut dette her. Det er jo lammull, da. Lammull, ja. 290 meter på 100 gram. Så det er sånn DK. DK, ja. Mm. Og det liker jo du. Ja, ikke det. Pinne 3, mer som pinne 4. Mm, ja, det er ja, pinne 4. Ja. Mm. Det er det. Ja. Den blir jo fin. Ja. Veldig sånn anvendelig sak. Strikke litt på den nå, ja, mens strikke, du kan ta neste. Ja. Når vi var hos Anne bak strikkfasaden og bodde der, så fikk jo vi et garn. Nå detter det ned bak her. Vi fikk gave når vi kom dit. Vi fikk gave. The goodie bag. Yes. Og da hadde jeg en plan om å strikke en Lene Tøsti topp, som jeg bare skulle strikke til sommerkjole. For det er jo kjempenødvendig med sommerkjole i 15 grad. Ja, ja da. Det blir ikke sommerkjole. Nei. Jeg liker ikke å strikke bomull, nå må jeg snart få det inn i hodet mitt. Men det jeg gjorde, det var, for vi fikk jo et nøste med sval fra JH-ull, jeg har så masse igjen, av Anne. Og det synes jeg var så fint. Så tenkte jeg, nydelig farge. Det vil jeg ha som striper. Og så har jeg tror jeg har kjøpt sånne safran fra Drops til 12 kroner nøste. Så jeg har kjøpt mange da. Jeg hadde mange av dem, og jeg har mange igjen. Så tenkte jeg, vi prøver. Mm. Så jeg har strikket piontopp av
Lene Tøsti. Og da den heter også Pion? Nei, det gjør den ikke. Nei. Nå var du veldig, veldig, veldig flink, altså. Den står på neste side. Bladlilje! Det var det han heter! Bladlilje er dette! Pion er den andre. Bladlilje er Lene Tøsti. Så jeg er ferdig med liksom det kall det gøye, da. Jeg har prøvd den på, den sitter som en smekk. Heller ikke for høy i nakken, men igjen, samme, den er så vid. Mm. Og så har jeg stripa inn med sval fra JH i den grønnfarven. Mm. Veldig fint. Og så, når jeg holdt på med det her, for nå skulle jeg snart begynne å liksom øke og lage kjole, og så tenkte jeg, det her er jo ikke en kjole. Det her er jo en topp. Fordi de stripene her har jeg brukt 3 grønne, 5 hvite eller off-white, 9. Så jeg har brukt usymmetrisk antall. Jeg gikk ikke for 2, 4, 6 og sånn. Jeg gikk for oddetallet. Jeg synes det ble så fint. Mm, veldig fint. Så tenkte jeg, jeg gidder jo ikke å ha, for jeg skulle hatt turkis. Sånn skikkelig smelt turkis nederst. Mm. Vil ikke. Nei. Ville bare ha en cleanere look. Mm. Med den off-white eller kremfarva med den grønne. Jeg synes det ble så fint. Ja. Helt fantastisk. Så nå har jeg jo så mye igjen av det svaren. Kommer til å strikke. Jeg har blitt veldig sånn, skal jeg gjøre ferdig alt garnet? Så nå er jeg er på tredje omgang igjen, så nå skal jeg ha 5 med off-white igjen nå. Og jeg tror i hvert fall jeg har 1 sånn og 1 sånn igjen da. Det der blir sikkert sånn, bare litt til, bare en omgang til. Ja. Det er helt, helt riktig. Ja. Skal bare få inn et par striper her, ja. For det jeg hadde denne ideen da, når jeg liksom kom hit, hvordan skal jeg begynne å stripe? Jo, jeg skal ha en tynnere, og så skal jeg ha likt antall med den off-white. Det var grunntanken min. Og så begynte jeg sånn, skal jeg ha partall? Nei, jeg vil ikke ha 2. Jeg vil ikke ha 4, men hvorfor må du ha partall? Kjør 3. Og jeg synes det ble så utrolig fine striper. Og så gøy å strikke striper. Og så gøy å få brukt. For jeg er jo en fryd å strikke med sval fra JH. Mm. I forhold til 100% bomull, for her er det jo ikke bare bomull, her er det jo inn med noe annet. Ja, det var noe sånn silke, var det ikke det? Og litt sånne ting. Mm. Så nei, men jeg synes så tusen takk, Anne, for nydelig farge. Mm. Det gjør jo helt toppen. Den hadde sikkert blitt kjempeklassisk og fin i bare off-white også. Men jo, men det ble sånn litt liv i den der. Klassisk og fin. Jeg synes dette er gøyere, og så tenker jeg litt mer anvendelig, kanskje. Ja. Så Lene Tøsti Bladlilje. Jeg må ikke kalle den noe annet. Off-white og grønn. Ja. Snart ferdig, egentlig. Mm. Det var så gøy, for når jeg liksom kom hit, så tenkte jeg, du er jo ikke en kjole, du er en topp. Og da bare, ja, da er jeg snart ferdig da. Ja. Jeg hadde forberedt meg på å strikke en meter, liksom, og så, nei, det trenger du jo ikke. Jeg strikker mye kortere. Så jeg har faktisk snart klart for vrangbord. Jeg tror det skal en sånn stripe til. Og en sånn. Og kanskje den. Så jeg er snart med vrangborden. Det kommer til å gå kjempefort. Ja. Og da har jeg brukt 2 hvite av den off-white, og der er jeg snart ferdig med... Det er så mye igjen, så det er ikke mye igjen der. Skal det der. Være noe ærmer på den, eller? Nei, det er ferdig. Å, den er ferdig, ja. Det skal bare være... Ja, ikke sant? Det er sånn der, ja. Det riller. Ja, det riller. Ah. Så den er ferdig... Ferdig. Ja. Så det er gud. Jeg tror jeg tar riller ned også, da. Men jeg er litt usikker. Men det er liksom riller som er i selve alle andre kanter. Ja. Så, nei, men jeg synes det her har jeg strikket før i en veldig oransje farge, og tenkte der skal jeg strikke igjen, men ikke i knalloransje. Så nå har jeg strikket den i off-white, og det ble mye bedre. Mm. Så jeg tror den her blir fin. Det er da sommerstrikk nummer 3. Topp. Men det er bra, og så synes jeg det var godt å få god utnyttelse av det nydelige garnet. For jeg hadde lyst til å trykke med det med en gang jeg fikk det. Mm. Nå er jeg i gang. Blandet med en sånn forferdelig bomull. Jeg skjønner ikke. Det går ikke. Ja. Nei. Det er litt sånn killer for Mojo, den der bomullsgarnet, altså, for min del også. Ja, men i går hadde jeg på meg på jobben den bomullkjulen. Mm. Bomullgenseren. Mm. Den er fantastisk god å gå med. Ja. Og i går var det perfekt. Det er jo blandingsgarn, det er jo ikke ren bomull. Det er bomull og ull, som heter bomull, og bare navnet er fantastisk. Ja, det har jeg med i garnliggende. Ja, jeg vet, jeg har det jeg også. Mm. Men den genseren, den er så god å ha på seg når det er litt sånn
regner det? Er det kjempevarmt? Er det ikke varmt? Også den er god da. Mm. Men den har krympa litt hos meg, så jeg tror jeg må strikke en som er litt større. Ah, ja. Krøpet litt. Vasker den, så... Jeg tror ikke jeg har brukt min så mye. Jeg tror ikke jeg har vasket den. Jeg vasket den før jeg brukte den, da. Men jeg tror ikke jeg har vasket den etter det. Du er sikker? Jeg håndvasker jo alt, så den er ikke sikkert den krymper så mye. Nei, men det gjør jeg jo. Men... Neida, men det spiller ingen rolle. Jeg skal nok strikke, jeg skal strikke mer av den bomullen, men jeg har vurdert å ta med en følge, tror jeg. Faktisk bruke en som, og det bør du gjøre ja. Basert på din bomull erfaring. Ja, det stoppet litt sist. Yes. Ja, mitt siste prosjekt er bare så vidt startet på. Det var egentlig mest fordi jeg hadde lyst til å vise frem både garn og oppskrift. Og så trengte jeg litt feriestrikk. Så dette er da den spede begynnelse på disse sokkene. Av Gunnirén Simonsen, sommerskjøtt, som vi fikk i gave da vi var på Hillesvåg. Hun hadde jo sponset alle med det. Jeg tror garnet kommer bedre frem i en sånn. Det er da Silver Sock fra Hettestrikk i fargen Eir. Jeg er målløs, liksom! Vet du hva? Det, altså... Jeg gikk jo forbi standen hennes på strikkekraft, og så lå det Hespe der og bare, kjøp meg, kjøp meg. Ja, han burde ikke ja, si det. Ja, nei, jeg skal kjøpe deg. Du ikke rope det engang. Nei. Det er helt altså vanvittig fint. Altså. Fantastisk. Jeg tror den står til kjøkkenveggen vår. Ja, det, ja. Nå kan du stå ved siden av kjøkkenveggen. Det blir kjempefint. Med sukker på, ja. Så, nydelig. Tror de blir veldig fine i... Og fargen heter Eir. Eir, ja. Mm. Veldig fin sånn melert dus. Støvet grønn. Tror vi må legge inn en mer bestilling hos henne et strikk. Ja, jeg har veldig lyst på genser. Jeg har lyst på genser i den fargen. Mm. Det ordner vi. Mm. Hun har sånn nettbutikk. Hun har nettbutikk. Kan anbefales. Yes, det kan det. Mm. Da var vi igjennom da. Ja. I hvert fall da, prosjekter. Ja, og det ble jo noen i dag. Det gjorde jo det da, hos noen. Jeg synes noen har sagt bare skrol, ja. Men bare nei, skrol, skrol, bare ikke. For nei, jeg strikket jo en del når vi var på tur. Ja. Mm. Så den ærlig jakka ble jo ferdig. Da. Ja, så har du jo lagt opp til ting også. Mm. Du er ferdig. Jeg er ikke ferdig med lapp nummer 3 fra Britt-strikken. Nei, men den gikk unna. Den strikket jeg på en halv kveld og en halv morgen. Ja, nei, jeg skal komme i gang med det, men jeg tror at nå har jeg ikke lyst til å strikke det. Nei, men jeg, nå tenkte jeg at nå skal jeg være flink, fordi at begge de to andre lappene, den ene lappen ble jeg faktisk ferdig med, men jeg glemte å legge den inn. Og Hilde sin rakk jeg ikke å bli ferdig med. Men nå skal jeg legge den inn i lappstafett nummer 3. Ja, det kan du. Ja, nei, jeg, lappstafetten er jo basert på de svenske podkasterne sitt prosjekt i fjor. Nå er det Gunnirén. Anne fra Strikkorama. Strikkorama og Edrun fra Garnhaven, som har igangsatt norske podkastere. Gøy tiltak. Ja, vi skal også være med. Jeg sa, vi blir med, Anne-Mette Designer. Den asymmetriske, denne lappen, er det eneste vi vet. Vi blir ikke i år. Vi er ikke i år! Vi er langt ned på lista. Ja. Mm. Og det er helt greit, for da får vi litt tid til å absolutt. Tenke litt. Absolutt, helt greit, så kan vi se hva alle andre har gjort først. Mm. Så ingen må bare gjøre det vi har tenkt, så går det her kjent. Yes, jeg skal på konsert i dag med Trangfødsel. Det gleder jeg meg til. Ellers så skal jeg være mye hjemme i sommer. Har jo en rådåstur som kommer i høst. Mm. Og det gleder jeg meg veldig til. Men nå skal vi være hjemme og bare surre med båt og stolpejakt og hytte og holde på. Så det blir bra. Vi har ikke så mye mer planer vi heller, annet enn den turen nedover kysten. Hvor lenge blir du borte da? Neida, det blir bare 5 dager. Eller 5 netter da. Så blir det 6 dager da. 6 dager, ja. Så jeg er litt spent, for det er mannen som har bestilt og ordnet, så jeg aner egentlig ikke helt hvor vi... Du står på blåtur? Ja, jeg vet at vi skal ha 2 dager til Borg og 3 i København, men hotell og sånt har jeg ikke peiling på. Så gøy! Ja, men det er gøy. Og da skal du ta med deg den Stitch-genseren. Jeg skal ta med Stitch,
Og så får vi se hvor langt jeg kommer på alt det andre. Hva jeg tar med meg. Vi har skiboks. Ok. Og så tenker jeg at det er sikkert noe garn å få kjøpt i Danmark. Hvis, det finnes veldig mye fint askarn. Ja, det vet vi jo. Mm. Jeg har en sånn naiv forestilling om at Ellen og jeg skal til Ishager. Utfordringen er at det skal vi ikke, for da må vi fly. For det hadde vært veldig kjapt. Ja, men fly kan vi gjøre. Ja, men det er ikke så kjempe i nærheten, det tror du. Å nei. Nei. Så det er kjøring, og det er feil øy. For det er feil øy, ja. Det å kjøre båt, Ellen, hadde vært det beste av alt. Ja, men det skjer ikke, kan jeg bare si det. Vi tar ikke tog heller. Nei, vi tar ikke tog. Vi skal kjøre bil. Og, jeg må kjøre. Ellen må kjøre. Jeg så nydelige kusine Kristine og Anne Baksvik på staden, og det lagt ut en episode. Og der viser de et bilde der Ellen kjører, Anne sin bil, jeg sitter foran, og hun som eier bilen, og de andre sitter i baksetet. Mm. Det var sånn veldig greit. Det var veldig sånn svinget veier ut mot dette Osterøy. Osterøy, ja. Så det var sånn at Ellen må egentlig kjøre selv, og i hvert fall sitte foran, eller så må hun inn med masse sånne sykehjøvetabletter. Jeg er så syke. Men det ble en veldig fin tur, da. Kosa oss veldig. Det gikk fint. Og har du sett at det blir drikkekraft neste år? Vet du hva? Det så jeg. Mm-hmm. Og da ble jeg litt sånn kjempeglad inni meg. Mm-hmm. Ikke at det betyr at det blir vis og skadet ditt og alt mulig sånn, men jeg blir bare glad å høre drikkekraft inni hodet. Ja. Så det var nydelig. Men det kommer sikkert mye mer info om det etter hvert. Det gjør det, helt sikkert. Husk sommersamstrikken vår. Ja. Legg inn hvis dere strikker noe sommerlig. Det er på Ravelry, på strikkeflokken podcastgruppe der. Legg inn skravletråd har vi, og vi har sommerstamstrikk, og det eneste vi ikke godtar er de tjukkeste ullgenserne, som er strikket for tydelig minus 20 grader. Mm. Og kjempetjukke ullsokker. Jeg fikk spørsmål om en jakke som var strikket i rosa mohairtråd her om dagen. Den sa jeg, den er nydelig til sommerkjoler du kjør på. Ja. Ja, så det, vi er ikke kjempestrenge. Neida, men... ja. Det er ikke noe vi... Syns du det er et sommerplagg, så er det et sommerplagg. Ja. Ja. Så, nei, så det blir bra. Går til 10. september, for da stopper vi tråden, for da har vi barn som har bursdag. Ja. Mm. Og så må vi takke for absolutt de nydelige kommentarene dere legger igjennom. Mm. Vi leser alt, svarer på spørsmål. Tusen takk for at dere er så greie og bruker noen sekunder på å skrive en kommentar. For det blir satt veldig, veldig pris på. Mm. Det er ingenting... dette gjør vi fordi det er gøy. Mm. Det er kommet ut 23 episoder på litt over 2 år. Nesten en i måneden. Ja. Ja. Vi har ikke noe sånn... vi må være tilbake sånn. Sånn. Så det vet vi ikke. Neste episode kommer når den kommer. Den kommer. Det er det eneste vi vet. Ja, det vet vi. Ja, men, den kommer. Og en ting jeg tror da, er at kjøkkenet er ferdig. Ja, det kan det man jo håpe. Ja, ferdig å skru. Ja. Ja. Vi gjør jo alt selv, så derfor så tar det litt tid da. Eller vi gjør ikke sånn, ikke elektriker og rørlegger og sånn da, men alt det andre gjør vi selv. Ja. Mm. Så derfor så blir det litt sånn på kveldstid og litt sånn innimellom. Men nå har vi en uke, en mann min går i ferie i dag, så nå skal vi sette inn støtte før vi reiser. Så forhåpentligvis så får vi gjort det nå. Siste delen i stua og litt sånn. Ja. Ja. Ja, det er veldig bra. Nei, jeg skal som sagt på konsert på Hanke i kveld. Mm. Og så skal jeg på 8-årslag feiring i morgen. Bringebær kan brukes fra haven. Det skulle ikke vært mulig, men det kan. Så jeg skal hjem og bake nå, og så skal jeg strikke videre da, på disse tingene. Og legge opp sikkert 15 nye ting, for det er sånn hodet mitt er nå. Jeg må bare få strikket de tingene jeg planer om. Ja, det er så mange ting jeg planer om. Veldig rart. Ja. Men moro. Ja, det er bare det. Ja. Så, nei, jeg synes det har vært utrolig moro. Og jeg tror den lettelsen med å bli ferdig med den isagkofta når den passet, og at jeg ble ferdig med den fiskaren, så ble det bare total mani på å legge opp ting. Mm. Det er gøy da, når det blir sånn. Ja, men det er morsomt, og det er bare å nyte det. Mm. For det er veldig mye som sier de strikker ikke så mye om sommeren. Jeg kan jo si at enda ja. Mer om sommeren. Ja. Så det er noe med det. Mm. Men vi håper alle får en god sommer.
Og det betyr ikke at det må være 20 grader sol hele tiden. Nei da, det er det ikke i dag her. Nei, det går fint. Nesten ullgensevær, egentlig. Ja, jeg har brukt ullgenser i det siste. Ja, det er greit. Jeg har mange ullgensere, ja. Så det går fint. Så god sommer, og til neste gang. Vi strikker!